Ja, bra, Jonas! Ja, flott! Å, kjøre på! Å, kom igjen, Jonas! Å, kom igjen! Ja, kjøre på! Ja, du er snart oppe! Snart oppe! Ja, flott! Ja! Yeah! Bra, Jonas! Der, ja! Nå får du fart! Nå får du fart! Kom igjen! Kjøre på! Kjøre på! Kjøre på! Bra, Jonas! Ja!